Velkommen, velkommen hit vennebyen. Her er alle sammen venner, selv de du ikke kjenner. Ja, de vil gi deg en liten klem, og vips, før du vet det har du fått en ny venn. Se, der kommer Snorkus, og ja, her kommer Poltus. Så klart de rykker ut, med sirener blinker ut for deg. Hør, nå kommer Ambus. Se, der flyr jo Koptus. Alle er på vei, de fikser i en føy. Dine venner hjelper deg. Bjørnejakten. Jumpy kommer til å like dette. Det blir det beste bursdagsselskapet hans noen gang. Jeg håper han er sulten. Jeg har aldri sett så mye mat. Jeg håper alle sammen er skrubbsultne. Se! Hva? Hva er det? Der! Det er en bjørn! Ser du noe? Nei, ingenting. Bobby! Hei, hør her. Jeg vet det høres rart ut, men vi så nettopp en bjørn utenfor kaféen. Vel, dette er jo vennebyen, vet du. Ingenting kan overraske meg lenger. Fortell meg om denne bjørnen. Hvordan ser den ut? Ja vel, den er ganske liten for å si det sånn, men jeg så bare ansiktet. Den kan ha rømt fra dyreparken. Jeg ringer rundt så snart jeg har sendt ut en letepatrulje. Tonje, noen har vist sett en liten bjørn i nærheten av kaféen. Kan du undersøke? Klart det, Bobby. Ny dag, nye utfordringer. Nettopp. Det er greit, Bobby. Jeg er på vei. Liten brun bjørn i nærheten av kaféen. La oss dra, Spark. Å, du store. En bjørnebaby. Hallo, lille venn. Kanskje den er skadet? Eller har gått seg vill? Alt bra med deg, lille venn. Kan jeg komme bort til deg? Nei. Abba! Typisk politiet. Altid der når du trenger dem. Hei, Timmy. Hei, Jumpy. Du har vel ikke sett en liten bjørn? En bjørn? Hva her? En som spankulerer omkring? Det var rett der borte. Stor som et hus. Men selve bjørnen var faktisk ganske liten. Mer som en baby, kanskje. Men jeg snakket til den med min fineste stemme. Men nei da, det er en stakk av gårde. Men så kult! Nei, bekymret, Jumpy. Den kan ha gått seg vill eller være skadet eller noe. For vi må finne den. Ja, noen må finne den. Og Bobby vet nok hvordan. Jeg skal finne til ham. Ikke noe problem. Jeg skal likevel forbi. Gjør du virkelig det? Å, takk, Jumpy. Jeg skal stå vakt her helt til noen kommer. Snakkes, Kimmy! Apa, vi har allerede vært der. Det var ikke noe spor etter noen bjørn. Ingenting der borte heller. Jeg tror faktisk ikke det finnes noen bjørn. Hei, Bobby. Ja, jeg er ved kaféen. Men du, er du sikker på dette med bjørnen? Hva? En ny observasjon? Jeg skal sjekke det. Er Kimmy der ennå? Fint. Jeg skal finne henne. Ha det. Nå har Kimmy sett den. Hei, Kimmy. Det var jammen på tide. Jeg kom så fort jeg kunne. Men du var jo her i stad uten å stoppe. Var jeg? Du for forbi som et lyn på veien her. Jeg var på vei til kaféen for å finne bjørnen. Men bjørnen var her! Men det kunne jo ikke jeg vite, Kimmy. Kan du vise meg hvor du så den? Jeg så den der. Men så gikk den, og nå er den borte. Apa til Bobby og Tonje. Så du noe, apa? Absolutt ingenting. Ikke noe her som ligner på en bjørn. Men Kimmy er sikker på at hun så den. Ikke noe her ved kaféen heller, Bobby. Og jeg har ringt til dyreparken. Ingen bjørner er savnet. Så hvor kan den ha kommet fra, da? Jeg er like forvirret som deg, apa. Hovedsaken er, det virker som om det er en liten bjørn, og at den ikke er farlig. Bare let videre, så skal jeg få ski og raff til å holde utkikk etter den. Det er greit, Bobby. Skal bli. Takk, Bobby. Dere vil ikke tro det!
du har sett en bjørn? Nei, men Kimmy har. Vet du, vi så den her også. Den kikket inn vinduet. Åh, kanskje vi kan finne den? For jeg er den beste bjørnefinneren i hele vide verden. Ja! God idé! Vent litt, vent litt. Hvis dere ser bjørnen, så må dere huske å holde god avstand til den. Bjørnungen er sikkert harmløs, men man vet jo aldri. Bare husk å si fra til en av oss. Ja vel. Ikke noe problem. La oss dra til parken. Jeg tror bjørner liker parker. Vi deler oss. Jeg drar denne veien, og dere to drar den veien. Så begynner vi på motsatt side av parken og møtes i midten. Ja, da har vi større sjanse til å se den om du får øye på oss og stikker av. Se snart da. Vi ses. Tror du virkelig at det går en rømt bjørn rundt i Vennebyen sky? Svært usannsynlig, spør du meg. Samme her. Noen har sikkert sett en rev eller noe og blitt litt vel ivrige. Du slette tid! Hva? Jeg har sett den! Jeg har sett bjørnen! Nei, hvor? Der, i parken, gjemmer seg i en busk. Ski til Tonje! Jeg har sett bjørnen! Den er i parken, inne i en busk! Ok, takk, Ski. Nå er det nok ikke lenge til vi ser Jumpy komme den andre veien. Men ingen bjørn i sikte. Hei, Tonje! Har dere sett bjørnen? Nei. Det var rart. Ski skal ha sett den her i parken, akkurat nå. Wow! Så den er her! Unnskyld! Jeg fikk litt problemer med sykkelen min! Bjørnen er her et sted, Jumpy! Ski så den, men så er den forsvunnet igjen som vanlig. Se det! Hør her! Hva med oppe i et tre? Bjørnen liker å klatre i trær! God idé, Jumpy! Jeg får tak i brandmannskapet. Tonje til Barney. Ingenting her! Det var det siste treet. Jeg tror ikke bjørnen er i parken likevel, ja. Vi kan lete et annet sted. Ja, men vi kommer aldri til å finne den. Og jeg må dra hjem for å gjøre meg klar til selskapet. Ja vel, se senere på kaféen. Du, Mille Måne! Nå så jeg han òg! Hvor hen da? Jeg gir beskjed til Tonje. Det er her Raff skal ha sett den. Her? Men jeg var her for en liten stund siden. Du tror vel ikke at Raff trodde at jeg var den lille bjørnen? Spør om det, Tonje! Raff, var det dette du så? Ja, kjempebra. Du fant den. Ikke akkurat. Du har oppdaget Kimmy. Du har helt rett. Jeg så bare litt av henne. Unnskyld. Takk, Raff. Alt i orden. Alvorlig talt ser jeg ut som en bjørn. Hei, Kimmy. Hei! Vet dere hva som akkurat skjedde? Raff trodde at jeg var... Se. Borte nå igjen. Eller er den... Hæ? Jeg kan ikke tro det, altså! Kanskje... Et kostyme? Det er Jumpy sin! Og her er ryggsekken hans! Det var deg hele tiden, ikke sant? Du er bjørnen. Ja! Jeg fikk kostyme av mamma til bursdagen! Jumpy! Men hvordan klarte du å hjelpe oss til å lete etter bjørnen mens du var den selv? Jeg tok av meg kostymet kjempefort og stappet det i ryggsekken. Og hvis jeg ikke hadde surret meg fast denne gangen, sånn at jeg ikke kom meg unna, hadde dere aldri funnet det ut? Jumpy! Så, egentlig, Jumpy, skulle jeg siktet deg for å ha kastet bort politiet i sin tid. Og brandmannskapet sitt tid. Og kle deg ut som en bjørn. Men siden du har bursdag, gratulerer vi deg for å ha lurt oss trill rundt alle sammen. Og nå skal vi ha en kjempefin fest. Gratulerer med dagen, Jumpy. Gratulerer!